Sweet. Husk prepot. Faen, Sheldon Cooper er homo, det visste jeg ikke. Ja, han skal få lov til det. Beware. Get those billows pumping! Herregud, jeg rekker ikke å komme tilbake en gang før jeg får nye bom. Gjør ingenting, det. Det er bra, det. Det er jo kortere vei å løpe. Ja, defense. Det er ikke mulig. Jeg lukker her nå. Mer først opp. Faen, helvete. Alright, samle... Vi trekker det over på høyre side der det fortsatt er operator oppe. Vær litt forsiktig med den, Torum, så du ikke har noe DPS-stakker som løper foran. Kjølling, du kan ikke stå der. Jeg må bare heale ferdig før jeg kan løpe. Yes, mens du står foran, så hitter han deg for 300 000. Det er bare kos. Og blir enda mer heale. Gjør vi ned ads. Og formen... Oi, ned i feltsvar nå, så blir det bra. Nice. Noen som har fixate og kan ta... Yep, already done it. Vi tar den øverste oppi. King. Nå popper vi inn. Alle på elementlist. Kom igjen, alle på elementlist. Nuke that shit. Nice. Sounds. Så clear red. Firecaller først. Nei, ikke stakk på meg. I cannot use that item. Pax har en firecaller på seg. Pax fortjener ikke bedre. Hvor er det Pax står han? Pax lever. Ja, fair nå. God deal. Kom igjen, få nuka med der firecalleren. Er det noen som har fixet her, eller? Jeg har en fixet. Ja, løper du bort til elementlisten, så vi kan begynne? Thank you. Få ned de to firecallerne. Nå dør. Går bra dette. Alle på elementlist.
Husk å interrupte burn og sånn nå. Burn er vanlig verre med fireballer. Ja, men hvis man først tar targetet. Koster så lite. Nei, men det er viktigere å ta fireballer hvis det er noen oppe. Nice! Så har vi ads. Aksa en firecaller på seg. De liker meg. Ja, alle på elementlist. Kom igjen. Ja da, ja. Down. Og så stacker vi en sted. Sånn, får vi en slag elemental bort der, jo? Ja, jeg har en. Right, nuke, alle på elementlist, alle på elementlist. Siste elementlist nå. Hei, takk. Du skal trekke bossen. Tar vi dette siden her nå, Torium? Gå inn det. Har du et på deg? Ja, ja, det er sånn her. Der går vi. Ta og clear alle ekstra som er igjen. Jeg tar bossen, ja. Ta your color first. Og nuka ned dit som helvetes kjapp. Drit i slag elemental. Kan dere bak bossen når dere er meldt? Så stacker vi. Meld, karot, gå. Nei, faen. Trekk bossen. Ok, jeg har 3 stacks. Så bra. Alle stacker. Nei, faen, det var vel det som dreit meg ut, tror jeg. Trykken bak var Torium. Den der melten er høyt. Nå trekker jeg. Meldt på kylling. Max Marius, jeg stacker. Du står i meld. Ja, med Thomas, jeg flyttet meg. Det skal komme et fots hvis dere har. Nå trekker jeg. Vi får meldt opp i... Meldt på Max Marius. Noen healer som har en potion som vil ha brukt.
Klarer ikke å gi fra meg noe nå, altså. Full konus. New hero. Det er bra, kara. Easy. Flawless. Det var ikke stress engang. Jeg sparte oh-shitten min helt til han var død. Det hadde aldri gått hvis ikke vi var følgesyke. Fuck. Jævla mye plate og mail og drit og lort. Gold. Goal! Ingen så ja. Ingen skal også ha 10. What the fuck, ja. Det er jo feil bukser. Det er 2 stykker, så det blir de 2 på topp. Jeg regner med at jeg trenger de. Aner ikke. Det er jo 10-sett. Vi har ingen Warriors. Hunter, Shanok, greit. Da går det en til Mosk og en til Ray. Gratulerer! Du vil ikke ha det selv, eller? Nei, jeg har bedre. Takk, takk. Jeg har ikke peiling på om jeg har bedre. Jeg bare så ut. I need it. Nei, faen. Nå skrev jeg 30 av gammel vane for rett opp. Det er jo 30. Jeg skrev 50 av gammel vane. Nei. Det er ingen som skal ha plate wrists. Hello, 3, 2, 1 går til disse shot. 28% upgrade, det må jo funke. Ja, det er det siste, mann. Det var 2, men jeg tar først dem socket. Ingen andre. Vi har 2, så den andre går til disse shant, den første går til Steady. Jeg kan godt ta en til Transmog. Ja, nei, altså for all del. Ja, jeg fikk socket på buksene. Grats.